Hi there! Did you know that I've added English subtitles to this video and all of the other videos for this Boba Fett project? Check it out right here on YouTube! Våpenarsenalet til Boba Fett ganske svært. Han har piler, granater, raketter, you name it. Men han har også noen håndvåpen. Og et av dem det som henger i beltet. Jeg har fått tak i en replika av det originale våpenet. En Puls 40, som den heter. Her da replikaen til Puls 40. Siden dette en casta versjon, så det ikke alt som 100% perfekt. Ja, det ikke alt som passer helt. Så det jeg skal gjøre, det å gå over og file ned ting. Pass på at alle tingene faktisk sitter der de skal sitte. Nesten nå. Ja. Der tror jeg det blir bra. Nå skal den her settes fast i den. Det er et høl i begge to, ser dere. Og gjennom det hølet skal den lille metallpinnen her. Spørsmålet går den gjennom? Nope. Da blir jeg nødt til å fikse litt på hølene, ser det ut til. Ja. Da, hvis vi tjuker de her to inn i hverandre, og den metallsaken gjennom de der. Sånn. Da skal den tres på der. Lure den inn der en plass. Jeg tror den på plass. Denne replikaen laget av en kar på The Dented Helmet forumet som heter Fettology. Så vet dere det. Nå har ikke jeg sjekket om det går gjennom hølene, men det blir tight. Ok, jeg må file det her litt. Det hølepass nå på begge siden, men det ikke helt 100% linet opp igjennom. Det kan bli et problem. Men jeg tror det skal funke. Da sa vi at den der skulle tres på den. Og stikkes inn der. Ok, her var ikke helt enkelt å treffe. Sånn. Da har jeg en trigger. Da det den der. Når den på plass, så skal det festes pinner inni der og der. Som skal treffe de hølene der. Før jeg begynner med det, så det lurt å sjekke om at de faktisk stor nok. Passer veldig godt på den, så jeg tror den good to go. Det gikk bra. Triggeren funker fortsatt. Vi får se om vi får det her på plass. Sånn, med lys. Jeg har bare å banke den på plassen, og så setter den.
Jeg avventer bitte lite grann, men det er helt at jeg er trygg på at det er rett. Jeg antar at den skal inn der. Det jeg legger merke til, det er at selv om triggeren funker, så er den veldig skjev. Det kan bli et problem. Jeg tror jeg må av med det her og rette den litt opp. Problem. Dammit, jeg klarte å brekke triggeren. Vi ser her, til å reparere det på noe vis. Vi har jo da superlim. Litt rotet her akkurat nå. Det er neste dag. I går kveld så fikk jeg jo problemet med at triggeren knakk, så jeg måtte begynne å lime dem. Og innen jeg var ferdig å lime, så var det vært for sent til å gjøre noe mer. Så jeg tok opp tråden i dag. Jeg måtte drille ut et nytt høl til pinnen. Jeg har også prøvd så godt jeg kan å skjule skøyten. Fungerte ganske greit her, men der er den veldig synlig. I tillegg så har jeg limt den her på plass nå, og så har jeg lagt lim langs kanten her, så at den skal sette. Jeg har montert den, og limt fast den. Limet jeg har brukt på de her delene, det er E6000, så det blir da tørt om 24 timer. Ja, da har limet fått tørka i en dag cirka, og det ser ut til at det har søttet seg veldig bra. Det er ikke så veldig mye limrester langs røret her, litt grann i underkant. Ikke så veldig mye rundt knotten her bak, men en del på de her pinnene. Så det skal jeg prøve å fjerne nå. Og det jeg tenker å bruke, det er en mjuk pinne til å bare skrape bort med. Ja, så her funker veldig bra. Alright, da var limet sånn høvelig fjernet, og det er tid for å male den her på noe vis. Teknikken jeg bruker, det kalles for dry brushing. Du tar litt grann på penselen, og så fjerner du det meste, så det er bare så vidt det er. Og så påfører du det der du vil at det skal se ut som metall skinner igjennom. Jeg tenker jo sånn som her for eksempel. Det er veldig subtilt, men det blir jævlig stilig. Jeg må bare bestemme seg på hvor hen skal det være metallisk. Skal vi se litt her på fronten, tenker jeg. Når du driver og vedder, så husk på at du skal fortelle en historie med veddringa. Du skal fortelle hvordan denne tingen her blir brukt. Så på den her, så er det jo selvfølgelig den her delen som går ut og inn av hylsteret hele tiden. Og den her delen som er utenfor hylsteret, og dermed er eksponert for omgivelsene sine hele tiden. I tillegg så skal vi se, han er jo gjerne høyrehendt. Skal vi se hvordan i det. Der. Sånn. Og så er det mer der fremme. Jeg gir bitte litt mer maling på triggeren for å prøve å skjule knekken litt bedre. Så skal den her få stå i 6 timer, så får vi se om det blir bra. Sånn, nå tør ikke jeg å gjøre mer.
Da har den her fått lie en god stund lenger enn de 6 timene jeg tenkt. Så malinga er garantert tørr nå og kan males over. Så da er den klar til å få litt svart farge. Det er det artigste. Jeg har blandingen min her, og så er det viktig med papir. Jeg skal spraye det, og så skal jeg tørke det av igjen. Så der, ja. Sånn, og så jeg tror blandingen min er litt for tynn. Hun satser ikke så veldig godt. Her holder jeg på å blande. Jeg har en liten dash burnt umber og en stor dash svart. Og så skal jeg ha vann. Det ser bedre ut, ja. Målet her er å få det inn i sprekken, og så tørke av det meste etter du hadde fått det til. Se på nevene dine før du gjør noe, for det hender seg at du har sølt litt som du kanskje ikke er klar over. Da er den her ferdig malet. Jeg er veldig fornøyd med hvordan den ser ut. Den skal selvfølgelig være inni våpenhylsa her. Skal vi se om det passer. Spennende. Der.